Ok, ok, nå skal vi gå sakte B, og så må vi krype fra spawn. Ok. Og så legger vi sånn, ja. Kontroll. Veldig viktig at han kryper. Hvis han ikke kryper, så fungerer det. Hva heter taktikken her da? Lag noe musikk, da. Vi skal gå B. Kryp da! Ja! Kå da! Ja, sorry. Ja, bare... Åh... Det er det artigste i hele verden. Man går, må ikke stoppe. Vi bør egentlig vente musikken blir mer dramatisk. Hæ? Hvor skal jeg ut det fra? Åja, han er der. Jeg er så flanket. Gå! Au! Ikke stopp! Kryp, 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 kryp! Kryp ned på seg ut. Vi til å få kjapp kontroll. Ikke lov til å få kjapp kontroll. Kryp, kryp, kryp. Døra. Vinje, vinje. Hva? Nei! Takk for det. Hva som da? Sangen var for lang, vet du. Det er jo der det skulle vært dramatisk. Ja. Skal vi vente litt? Før vi gikk opp. Nei, ok. Nei. Ja, nå må vi rush da. Nå er jo... Ja. Så rush da. Rush da. Rush nå! Kast alle listen her! Neida. Neida. Neida.